Hei, internett, og velkommen til Killing Floor, et spill som eksisterer på Steam. Battery. Jeg har ikke smakt denne batterien her før, så... Så det skal bli deilig å smake på den. Den er faktisk jævlig god. Sånn ser den ut. Ok. Et sirkus, ja. Ja. Vi får håpe det går bra. Her er ammo, tror jeg. Åh, faen! Jeg følger pila, som oppe i hjørnet. Jeg tror det som meningen. Åh, dæven, det er hvor mange stygge folk nå. Ugly people. Åh, fikk jeg faen, inn i helvete. Hvor skal jeg nå? Skal jeg hit her? Hæ? Åh, sakte film action. Åh, shit. Wow, ugly fucker. Ja, hvor skal du gå? Hvor er jeg? Hvor er jeg? Ser du meg? Yay! Yeah, shopping! Har vi noe ordentlig våpen? Noe skikkelig våpen? Noe sånn... Badass weapon. Der ja! Den var ikke så dyr. Kan vi bruke penger på den? Sånn. Eller, sånn kanskje. Jeg vet ikke. Bye. Jeg vet ikke hva jeg gjør nå. Ok. Har jeg ikke mer peng nå? Nei vel, null peng. Hvordan skifter jeg våpen? Hvor er våpenet mitt? Shotgunnen min. Jeg har ikke shotgun. Fuck. Ok, vi følger bilen vi. Har ikke jeg vært der da? Jeg har ikke mer peng, står det. Ja vel. Jeg stek. Åh, asj, åh, asj, asj, asj. Åh, hva faen er det der for noe? Åh, motherfucker! Åh, wow, wow. Jeg liker ikke denne jobben her. Hacks. Åh, hei, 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 jeg vil ikke ha besøk nå, jeg... Du da, sånn ja. Jeg skal opp hit en tur, jeg. Åh, her var mange ekle folk her også, ja, ja. Ok, ok, jeg skal ut herfra, jeg skal vekk herfra, jeg skal vekk her... Slepp meg ut, jeg skal ut, jeg skal ut, jeg skal ut! Ja vel. Jeg skal den veien tydeligvis. Inn her. Ok, butikken har tydeligvis ikke åpnet nå. Åh, æsj. Det gjør vondt.
just right. Tusen takk. Ok. Jeg nyder denne pistolen nå. Jeg trenger... Den trenger jeg. Kan jeg kjøpe den nå? Jeg vet ikke, jeg vil kjøpe denne. Sånn, ok. Greit, jeg vet ikke hva jeg gjorde nå. Ja, greit. Guns don't grow on trees, sweetie. Ja, jeg vet ikke. You'll need more money for that one. Ja. Ja, oi, oh, jeg har våpen nå. Takk, takk, bitch. Jeg har ikke mer penger nå, jeg. Ok, ja. Det var heal, tydeligvis. Hvor skal jeg nå, da? Ja. Ja, jeg vet. Ja, tusen takk. Fyr med motorsag. Holy shit. Ok, ok. Jeg liker ikke sirkus. Jeg liker ikke sirkus. Bort med det. Bort med det. Ok. Åh, åh, usynlig bitch! Usynlig bitch! Åh, det her perfekt. Bruk sjansen. Åh, åh, hvem som hyler seg, hvem som hyler seg jævlig mye. Det var den kjæringen der, hæ? Åh, hold kjeft, bitch. Jeg liker ikke folk som hyler, jeg liker ikke... motorsagjævel, motorsagjævel! Ebim! Fy faen! Fy faen! Herregud! Jeg kommer til å få en mareritt i natt, og jeg som skal på skolen i morgen. Fitch! Fitch! Fitch, please! Ok, jeg skal inn dit. Dø! Nei! Dø! Ok. Jeg tenker stolt den der lille byen der. Sånn, ja. Åh, tusen takk! Ja, jeg skal komme og ta det! Some tits you have there. Ja, ja, ja. Jeg vet ikke hva jeg gjør nå, jeg. Ja. Ok. Ja vel. Kamera overvåkning også. Esel! Ikke søv. Faen, her har vært skummelt å vært vekt, altså. Det er godt her. Ok, hvor skal jeg nå? Den veien. Ok. Ok, faen, er det der for noe? Du skal dø. Du skal dø. Jeg vet du skal dø. Ikke kødd meg med. Ikke kødd meg med. Ikke kødd meg med! What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Jeg kommer alltid til å overleve. Jeg kommer alltid til å overleve. Bitch! Bitch, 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 bitch! Usynlig bitch! Usynlig bitch! Mange folk! Mange folk! Bort! Bort, bort, bort! Jeg hater sånne jævla usynlig bitch! Hvor du kommer fra? Hvor du kommer fra? Jeg har litt liv, jeg har litt liv! Æsj, så fint! Fuck my life! Fuck, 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 fuck my life! Jeg trenger liv! Har jeg ikke ammo på denne dritten her? Holy shit, det var nært. Bitch! Usynlig bitch! Boobs, boobs. Ok. Det var jævlig mørkt, det er sikkert en dritt. Ja da, kom, kom da. Kom og ta meg, kom og ta meg. Kom og ta meg, bitch. Ikke rop så jævlig. Det er sikkert en dritt. Hvor var det å lyse? Shit.
Vi prøver en ny runde. Det er en annen bane tilvis. Så, ja. Å, fy faen. This game, altså. Ok. Hei. Hei. Å, hei. Well, dobbelt headshot. Ok. Jeg ble litt redd der. Åpne dør? Takk. Oh shit, ikke si at jeg kommer åpent ifra. Kom da, oi. Ok, det var folk der, ja. Ja, headshot. Da går vi videre. Ja, ok, vi har lommeløkt. Åh, oh, shit, jeg skulle ikke reload. Jeg er så feil med reload midt i en kamp. Nei, jeg skal faktisk den veien. Shit. Shit. Monster Big Bang. Jeg liker ikke. Han spitt på meg, Fuck you. Hva faen dere holdt meg? Ja, hvor er du? Jeg er noe lenger oppå, ok. Kommer! Kommer og tar det, bitch. Hvor er jeg? Spreng! Går det an til å spreng? Nei. Ok. Inn her da. Der du er! Kan du kjøpe den? Du har kjøpt den. Ikke sikker. Sånn. Jeg bruker nok bare peng på noe, så... Så det skal nok gå bra. Nei, jeg har den ikke. Men du, jeg tenker livet. Ikke kødd. Har du liv? Jeg trenger litt livet. Fuck. Ja. Ja, fuck you, bitch. Kaste meg rett ut. Kaste granat! Ok, det gikk. Fuck you! Fuck you right in the pussy! Ok, det var bare greit. Der er du. Shit! Shit! Hvor du kom fra? Shit! Jeg skal denne veien! Ikke blokkere veien! The silly bitch! The silly bitch! Ok, down. I'm dead. Tusen takk for at du så på den rare episoden her av Killer Floor. Tror jeg det heter. Og hvis du vil se mer, så... jeg skal ikke spille. Men hvis du vil se at jeg spiller her mer, bare kommenter det under videoen. Så kanskje jeg kommer til å spille i fremtiden igjen. Og ikke bare det, i fremtiden så kommer jeg sikkert til å spille i lammen. Kamerat i. For det går an å spille, i multiplayer, så... Og kanskje det kan bli en av dere, oi. Bare kommenter. Og... ja. Men tusen takk for at du så på. Vi snakkes. Husk å ta en like hvis du likte videoen. Kommenter, for jeg elsker å lese kommentarer. Jeg kødde ikke. Kommentarer er det artigste jeg vet. Og... ja. Ha det bra, internett!